og velkommen skal du være til Den du veit. Gjennom eksakt vitenskap og noe uortodoks metodikk så skal vi teste om dagens musikkartister kan noe om det de burde kunne noe om, nemlig musikk. Hvor høy egentlig deres musikalske IQ? Med oss har vi som vanlig våre faste lagledere. Det musikkens Real Madrid, Silja Nymo. Og musikkens samme sulf, Jakob Skøyen Andersen. Og så har vi selvfølgelig husbandet vårt. Husbandet! Hey! Ja da, bra jobba, gutter. Ja, det bra. Nå kan jeg lune. Det holder. Veldig bra. Det holder. Var det nok? Takk. For kveldens hovedpersoner ingen hvem som helst i norsk musikkhistorie. På det ene laget, barnestjerna, internasjonal Eurovision-vinner og hele Norges Hanne Krogh. Hei. Åh, det en ære, Hanne. Det veldig hyggelig å ha deg her. Ja, jeg håper den at du føler det, at jeg liksom, at det ærefullt når jeg ferdig med et program også. Ja, det det jeg lurte litt på da, for jeg spent på det. Men Hanne, du har jo et helt liv med musikk. Har du noe teori også i bom? Jeg gikk på musikalsk barnehave. Ja? Ja, ja, da jeg var 4 år. Ja. Jeg var ledet av Kjell Bekkelund og Robert Levin. Yes. Ja, og der gikk jeg da. Opp til 2 år, tror jeg, faktisk. Så jeg har ganske bra musikkutdannelse bak meg. Ja. Det har du da, så har dere veldig, veldig betryggende ut. Dere har fått høre og hvilenoter og sånn. Ja, og i dag så møter du rett og slett litt hard motstand, for på Siljas lag har vi nemlig en mann med musikalsk utdannelse, dere. Han har gått på LIPA, musikkskolen til selveste Paul McCartney. Han Norges første og egentlig eneste boybandstjerne. Velkommen til Christian Ingebrigtsen. Takk for det, tusen takk. Og Norges eldste boybandstjerne også. Du ikke lenge til det. Jeg har ikke lyst til å snakke om det boyband-grannet, for da blir jeg bare så misunnelig. Du har stjert drømmen til alle oss, liksom. Jakob, hva tenker du? Jeg husker jeg sang jeg kunne A1-låter på Rams, jeg, altså. Og hørte masse på det. Det jo oppveksten. Så det stort. Det er så stort. Nå det stort. Ja, det veldig stort. Nå begynner ego mitt å bli veldig stort. Ja, så vi kan trekke det ned igjen. LIPA, du. Hvordan var det å gå der? Du har jo musikalsk utdannelse. Du har både musikkteori og praksis, på en måte. Det man får er jo miljøet, ikke sant? Og de andre som går der sammen. Det er jo flere av de som jeg gikk sammen som jeg fortsatt treffer og jobber med innimellom den dag i dag. Ja. Kristian visste jo at han ville bli musiker og gå inn for det. Jeg trodde hele livet at jeg skulle bli skuespiller. Jeg har ikke gitt opp den tanken enda. Det aldri for sent, Hanne. Det aldri for sent. Men dette her altså konkurranse mellom lagene. Men Hanne og Kristian, dere vil også bli vurdert individuelt og bli plassert på den musikalske IQ-skalaen vår, som går fra 0 til 200. Hanne Krogh, eller eventuelt Kristian Ingebrigtsen, en ny Mozart, som vi ser ganske høyt der oppe, eller rett og slett øverst? Eller har vi rett og slett fått en ny Mats Hansen i dag, som vi ser befinner seg nærmere bunn? Hvor tror du at du havner i dag, Hanne? Hva forventer du? Nei, jeg synes det kunne vært koselig å være på besøk i museet til Sputnik, da. Legge seg godt nede ved. Det er koselig det. Det blir spennende å se. Du, Kristian? Jeg synes jo at det jo ikke så verst. Altså, hvis skal han begynne på Mats Hansen, han har jo hatt nummer 1 hit, så ja, det jo ikke så verst det. Nei, det imponerende. Men ja, kanskje det hadde vært gøy å komme opp på Beyoncé, da, for ja, hun jo flott, vet du. Hun flott. Ja, der, det hadde vært veldig flott. Det hadde kledd deg. La oss sette i gang med kveldens første oppgave. Som musiker så må man kunne forstå og kjenne igjen musikalsk komposisjon, verker og virkemidler. Nå skal vi sjekke deltakernes evne til å skille profesjonell musikk fra rent tull. Jeg skal spille noen utdrag av det jeg påstår låter av Jørn Hoel, musikkongen av vår nordligste landsdel og Norges mest sexy mann i 1987. Og spørsmålet altså, dette låter Jørn har gitt ut? Eller det jeg som har laget Jørn Hoel-låter på veldig lavt nivå? Skjønner du oppgaven? Ja. Da tar vi og setter i gang den første låta. Før vi begynner, så må jeg bare si at dette kommer til å bli veldig sensuelt. Og veldig pirrende. Som Jørn Hoel kommer og pleier å være. Du står i skyggen. Vent på meg.
så ligger frysninga. Wow. Frysninga. Gåsut. Ja, overalt. Jeg må innrømme at jeg fikk litt frysninger selv. Men dette her min egen låt vi får frysninger av? Eller dette Elsk meg sakte fra albumet Varme ut av is, som Jørn Hoel ga ut i 1987? Silje og Christian, kjør musikkanalyse. Ja, altså, jeg følte at det var lite rim på enden av linjene, som ga det litt vekk. Altså, jeg tror ikke det var... Jeg tror du lagde den. Det var i hvert fall sånn veldig sånn giveaway, men det var mye fint her også, absolutt. Ja, teksten inneholder musikken. Jeg elsker meg sakte, og den veldig bra fremførelse. Ja, men det er ikke noe... Det har ikke noe med sakten å gjøre. Nei. Du hadde skjermen. Jeg hadde skjermen, men jeg vet ikke. Du vet ikke, så du føler at det kan ha vært... Vi må få et svar. Du vil si at det ikke var det, da? Jeg sier at det er ikke Anders Hoff original. Dere låser Anders Hoff original, ikke Jørn Hoel. Ja. Vi skal sjekke hva Jakob og Hanne sier. Du kjenner jo Jørn Hoel. Men jeg har ikke vært akkurat der. Nei, denne låten har du ikke gjort for deg. Nei, det har ikke det. Men du fikk noe... Ja, jeg har sett da. Ja. Det høres ut som det kom fra noe annet. Jeg altså fikk en vibb av en sånn engelsk poplåt som du har oversatt til norsk, fikk jeg følelse av. Ja, dere må svare. Det Jørn Hoel, eller det meg som har laget den låta? Dere må velge. Nei, det Jørn. Det Jørn? Jeg tror vi går for det. Vi går for Jørn. Dere går for Jørn? Ja. Dere går for Anders. Det var Jørn Hoels Elsk meg sakte. Hva? Altså, Kristian. Det har han ikke basert på. Han trenger ikke å rime. Han trenger ikke å rime. Du, jeg skal ikke ha noe ros for denne erotiske pop-pella. Jørn, Anne og klikka på dere to nå. Det er unnskyld, altså. Unnskyld, Jørn. Ja, unnskyld, Jørn. Det var pinlig. Vi tar en låt til, som muligens av Jørn Hoel. Her kommer låta, Den nye tida. Dagen har blitt lengre når du har fôret av sten. Min at sola skal ikke få æra for det. Og dagen har blitt tyngre etter at du forsvann. Jeg føler vi begge tapte, det var ingen som vann. Har dette låta, Den nye tida? Kan du klappe litt, da? Ja, ja, ja. Veldig bra. Vi er helt mest nå, da. Ja, vi ble satt ut. Har dette låta, Den nye tida, fra albumet Kjærlighetens teater fra 1991, Silja og Christian? Jeg føler at det en Jørn-låt, altså. Men det kan jo ta feil. Jeg klarer ikke å... Kan vi svare Jørn Hoff? Anders Hoel? Hva svarer dere? Nei, hva tror du da? Da er det ikke Jørn Hoel. Det Jørn Hoel. Det Jørn Hoel. Det Jørn Hoel. Ja, det Jørn Hoel. Det Jørn Hoel, svarer Silja og Christian. Jakob Hanne. Nei, vi kan ikke si det samme som dem. Og de gikk for Jørn. Kanskje vi skal gå for... Og lage litt konkurranse. Ja, det sant. Ja, vi må rykke fra her nå tidlig. Altså, men det var veldig fint. Ja, ikke sant? Ja, nei. Ja, dette var ikke Jørn Hoel. Nei, dette var... Hvorfor tenker du at dette ikke Jørn Hoel? Hva det på sangen? Det ikke viktig. Vi skal rykke fra vi nå. Åja, det bare konkurranse, rett og slett. Det konkurranse. Nå det igjen konkurranse for oss. Den nådeløse sannheten at Jørn Hoel aldri har laget en låt som heter Den nye tida. Her er jeg helt ut av. La oss oppsummere litt her. Dere får altså utdelt IQ-poeng hele veien. Og poengene, det det jo sekretariatet, eller Seb, som holder styr på. Og der borte sitter du, Seb. Hvem kom best ut av musikkanalysen? Nei, her det rett og slett den gjengen Hanne Krogh Skøyen Andersen, som kan sine sensuelle nordlendinger. Jeg er imponert. Dere har litt å jobbe med. Ja. Burde ta en tur til nord. Ja. Nå det Norges ferie som gjør. Ja. Skammer meg. Det kan være lurt. Det bildet deg bak det? Det du som har kommet planta? det du som er Lillebjørn? Det er Lillebjørn? Det er ikke... Nok om det. Gå videre. Ja. Lillebjørn har kontroll på poengene. Jakob og Hanne har kontroll på musikkanalysen. Vi går videre. Hjernen vår har en fascinerende evne til å huske musikk. Og nå skal vi sjekke hvor stor den musikalske minnekatalogen deres er. Vi skal spille ett sekund av ulike låter. Om dere husker refrenget på låta, bøsser dere og synger refrenget. Klare? Ok, yes. Her kommer første låt. Må vi ha den en gang til? Ja.
Ai, ai, ai. Det var helt første sekund. Ah, helt riktig, Silja. Takk. Og Christian, dette var selvfølgelig låta We Are Family. Ja, med Sister Sledge. Helt riktig. Bam! Vi tar neste låt. Det er Livin La Vida Loca med Ricky Martin. Refrenget. Jakob. Get to the break. Upside, inside down. Feel living up on it. Push and pull you down. Live la vida loca. Veldig bra. Ja. Dette var selvfølgelig låta. Live la vida loca med Real Madrid. Hva heter Ricky Martin? Ricky Martin med Real Madrid. Har du spilt det der? Hæ? Nei, det var Ricky Martin, hadde jeg tenkt. Ja. Vi tar en ny låt. I'm a picker, I'm a lover, I'm a lover, and I'm a sinner. I play my music in the sun. I'm a joker, I'm a swapper, I'm a midnight talker. I sure don't want to hurt someone. Sweet. Veldig, veldig bra. Dette var selvfølgelig låta. Joker. The Joker. Du trenger ikke se redd ut. Av, jo, det var riktig. Av? Ja. Av... Han der, de der... De der... De der Morris. Nei, Morris! Tre, nei, to, en. Der. Ja. Er det Steve Miller-Band? Helt riktig, Jakob. Helt enn en poeng der. Helt riktig. Hallo. Er dere klare for neste låt? Ja. Den kommer her. Coming up. I want the world to know, not to let it show. Come on, I'm coming out. I want the world to know. I don't think that it show. I'm on the telltale. Det ferdig å spille. Ja, jeg tror Phil med at jeg må høre på mer musikk. Må høre på mer musikk. Ja, jeg tror jeg også. Hanna, du har sovnet litt. Jeg har virkelig. Nei, men jeg synes de er så gode, selv om jeg sitter bare og nyter. Det gjør jeg jo. Ja, ja, ja. Men jeg er programleder. Ja. Du er deltaker. Ja, det er sånn det er. Det er din skal prøve å vante med. Ja, det er bra, Hanna. Du er deltaker. Du er deltaker. Men vi tar et oppfølgingsspørsmål. Altså, låta er jo... I'm coming out. Med Diana Ross. Helt riktig. Og til begge to her, Michael Jackson fikk aldri Diana, heter det ikke, Diana Ross. Det gjorde en nordmann. Hva heter han? Oi! Det var pling. Det var plingen. Arne Ness. Ness. Junior. Det husker jeg. Ja, Hanne, ser du? Endelig var jeg på plass, ja. Det var deilig. Og barna heter Evan og Olav. Ja, bokspoeng. Vent! Kan du mer om Arne og Diana? Jeg vet hvem Arne var sammen da han traff Diana. Ja. Ja, for da var han kjæreste med Mari Mærstad da han traff Diana. Herregud. Ja, oi, ikke sant? Det er mange bonuspoeng også. Fortsett med litt sånn. Med ja. Og Mari Mærstad, hun var da? Leise. Ah, ja, Leise. Men så traf hun jo over Kvalberg. Så traf hun over Kvalberg. Ja, hun traf hun over Kvalberg. Arsla, Kostinius og Skott. Ja, ja. Det er ikke noe tvil om hvem som leder konkurransen nå her, dere. Nå har dere press på dere. Vi, wow. Ja. Sleks tre konkurransen. Ja. Neida. Vi tar en låt til. Ja. Oi, det var deg, Jakob. Ja. Du tatt av stolen. Sen. Tre, to, en. Det var veldig fint. Walk this way! Talk this way! Talk this way! Walk this way! Talk this way! Talk this way! Talk this way! La Jakob lide. Det er veldig bra, Jakob. Dette var... Dette er den delen jeg alltid gleder meg til. Jeg ser det, du koser deg sånn, men du får dra på litt der oppe i høyden. Ja. Det er godt å se, Jakob. Dette gleder deg. Ja. Dette var låta. Walk This Way med Run DMC og Aerosmith. Helt riktig. Hva heter den mest spilte låta til Aerosmith? Det var ding, det var pling. Bare svært, det funker ikke. Det funker ikke. Klart, miss you baby, I don't want to miss a thing. Yeah. Don't want to miss a thing. Helt korrekt. Ja. Begge to, hvilken film? Armageddon. Jakob? That's my partner. Yes. Vi tar en ny låt. Der er du lyner, ass. What? Åh,
Altså, det blir veldig teit med at jeg får det sånn, men det er helt lik intro som Every time I kiss, I feel your lips. And every time I cry, I see you smile. And every time I close my eyes, I realize that every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. And I have never felt this way since the day I gave your love away. You know your boy band stuff, man. Det var en liten lureoppgave for å rett og slett sjekke om Christian kjente igjen sine egne låter. Og dette var selvfølgelig A1 med Every Time. Og et spørsmål til begge. Hvem er den kjekkeste i A1? Det er Ben. Christian, svaret er helt riktig. Veldig bra jobba til begge lag. Seb, du holder styring på poengene. Ja. Hvem har den beste musikalske minnekatalogen i kveld? Dette var et herlig kaos, Anders. Salig kaos, men det er igjen Krog og Andersen. Altså, dere tar innføringen på tampen der. Du er ivrig, Jakob. Du går for å, det skal ikke være koselig her, du skal vinne. Det er ikke tvil om. Men en gang Hanne sa at hun syntes det var så koselig å sitte og se på de synge og håre noen styres, så tenkte jeg, nå må jeg ta grep. Ja, ta konkurransegrep. Det er bra. Ja, men det er de som leder, så det må kjøres. Jeg synes vi, nå var vi ganske gode. Vi var ganske gode. Det var gode, det var jevnt. Det er jevnt. Ja, det er jevnt. Ja. Det var bra, det var bare det jeg ville høre. Ja, det er jevnt. Nå, ikke heng med nebbe, som vi sier i Groruddalen. Og nå skal vi teste formidlingsevnen og evnen til å være en god lytter. Det er klart for Intimkonserten. Ansikt til ansikt skal dere nå fremføre låter så inderlig og ektefølt som dere klarer. Reglene er, om en av dere mister fatning, eller begynner å le underveis, så bryter vi, så trekkes det IQ-poeng. Jakob, du skal få æren av å begynne. Er du nervøs, eller hvordan har du det? Ja, jeg kjenner min egen kroppsdeler. Samtlige. Hva skal du synge til, Christian? Christian sendte meg en mail i går og ba meg om å synge denne sangen her, for det er favorittsangen hans. Vær så god, Jakob. I keep on falling. With you. Sometimes I love you. Sometimes you make me blue. Sometimes I think back in the way you move. I keep on falling in and out of love with you. I never love someone the way that I love you. Back in the way you. Thank you very much. My name is Ellie Pickett. Oi, oi, oi. Det var vakkert. Christian, du, ja. Hvordan verden, altså. Vi satt jo og småfnisset her hele tiden. Ja, men det er vanskelig å le når man blir så betatt. Så det var veldig flott. Christian, det er din tur. Hvordan, hvor komfortabel er du med sånne intime konserter? Nei, jeg er egentlig ganske ukomfortabel med det, men med Jakob så blir det... Ja, det blir litt spesielt. Hvilken sang tenker du å fremføre? Jeg skal fremføre den jeg tenker på når jeg ser Jakob. Ok. Vær så god. When you came in, you went out. And every shadow filled up with doubt. I don't know who you think you are, but before the night it's true. I want to do bad things. Ja, hva tenner du på? For et stort intention. Det skjedde mye i munnviken der, Jakob. Hva var det? Fjestrim. Jeg så mitt snitt til å bedrive litt fjestrim mens Christian sang her.
Ja, det var da Do Bad Things To You kom, så kjente jeg at det holdt hardt. Ja, men jeg tror jeg klarte det. Veldig, veldig bra begge to. Kom og sett dere tilbake på plassene deres. Kjære dere, da vi faktisk snart halvveis. Ja. Men følg med oss videre. Det fremdeles mange IQ-poeng å kjempe om etter pausen. Da får du også se mer av dette her. Gjennom boka, bo. Ja da. Den har ikke trengt.